Ja, velkommen til ISPO. Fri Flyt er tilbake her på den store vintersportsvaremesse i München. Vi skal nå besøke den morsomste avdelingen, kan du si. Det heter Brand New. Og ja, det kan også kalles avdelingen for rariteter og andre snurveprier. Det er noen seilklær for kvinner. For der er jo Knut. Er du klær? Eller Knut? Enda mer klær. Noen salgkringler. En BMX-sykkel. Hva er det som er nytt her da? Det her da? Det er ikke helt sikker på hva det er for noe. Men Worldwide word? Ja. Like handy as a short message. And it's the same as the foot. With the, okay. The foot challenge. No? Sweet. No? Ja, så den sier da at det er med å skrive tekstmeldinger da. Ja. Det styrker, det er ikke bare at du skal ha det i fingrene, men du kan også danse en tekstmelding da. Men det jeg lurer på, kan du nå da kutte hele tastaturet på en mobiltelefon? Skal du heller ha med deg den her? Ja, hvorfor ikke? Det høres ut som en bra plan. Kan du ringe da? Kan du ringe? Spør om det. Hallo! Det går fint. Ja, da er vi her hos Stereo Skis, Jan Martin og Christian. Og de har stand her på Brand New. Hva betyr egentlig Brand New? Brand New er en konkurranse for nye produkter og nye merker. Når vi kom til finalen, da har vi fått stand her. Så det er bra det. Kan ikke du si litt om de vannskia dere har lagd? Ja, skiene våre er et vintage-ski. Det er ski som er bygd på samme måte som et wakeboard. Så ja, først nå kan de som liker å kjøre ski og ikke brett, de kan gjøre det på sommeren også. Enten bak båt eller på kabelpark. Det er noen som bruker litt kite også, men det er opprinnelig ikke laget for det da. Har du flere modeller, eller? Ja, vi har flere modeller. Vi har den modellen her i to størrelser. Så har vi en ny modell som kommer nærmere sommeren. Og ja, det her er egentlig den grunnmodellen vår. Den er veldig stabil og veldig leken ski. Skiene er helt symmetriske. Og de har noe som heter three-stage rocker, det betyr at de er flate på midten, her. Det er for at de skal bli stabile, og de får topp. Så er de finner i hver ende. Men nå, så har de et flatt parti her. Det er nytt for i år. Det gjør de litt raskere og litt mer stabile. Og så har de kanaler under, det er for å gi enda bedre grep. Spesielt når du kjører bak båt, og når du kommer mot waken, så gir det her bedre grep. Bindingene? Bindingene er opprinnelige vannskibindinger, men de var nye i fjor, og de har veldig mye til felles med wakeboardbindinger. De gir god støtte og stabilitet, og har god demping. Er det også deres eget merke, eller? Nei, det er ikke vårt eget merke. Det er et amerikansk firma som lager de. Snitts like this. Aha. Første trykk, ja. Jeg vet ikke helt om jeg kommer til å kjøpe med det her med en gang, men hva er dette for noe, egentlig? Det er skateboard og snowboard 1. Snowboard, da? Ja, men først, ja. Det er litt flott. Jeg er jo ingen skater, men Soul Arc har kommet med et ganske interessant produkt hvor brettet er satt opp på en akarium, en glassfiberplate med spenn. Trøkkerne står i en bue, og brettet er en motsatt bue på toppen. Så vi vet ikke helt hvilken effekt vi skal gi, for vi tok bare brettet med opp. Men vi får prøve da. Argumentet er helt sikkert at det skal føles mer surfy. Sprø følelse, altså. Thank you.
skjønner du, her har jeg finnet en rart nå. Her har jeg finnet en utforskuter. Som dere ser, så kan du ha den bak på ryggsekken, sammenleggbar. Det veier ingenting. Skikkelig skivebremser og demping foran og bak. Det eneste som mangler er pedaler. Det er pedaler. Kan du ikke tråkke på dem? Ja, det er vel spørsmål om hvor mye penger du har på banken, tenker jeg. Om du bruker penger på det her. Så, jo mer du pumper da, jo mindre vann er det i vekt. 51. Hva gikk det da? 49. 46. 45. Jeg må ha en pause. Oi. Ja, det jeg kan si da, det at det her er faktisk en helt fantastisk form for trening. Og jeg vet at toppidrettssenteret hadde et forsøk gående for mange år siden, hvor de trente på den måten her. De kalte det for helvetesmaskinen. Nå måtte det være noen mennesker som hjalp til og tok av vekten hele tiden. Her kan han altså ligge og gjøre det selv. Men sannsynligvis så koster han en million da. Slakline, det er jo ganske kjent med Norge fra før, men de har noen greier her likevel. Det ser ut. Imagine har lagt seg på den økologiske linja, så de har da brett som består av miljøsnille stoffer, samtidig som de også har laget brett som er sammenleggbare. Hun har stappet et stand-up brett inni her, da går det an å reise med det også. Hvis du ikke har trollveggen hjemme eller El Capitan, så kan du sette opp denne i stua og føle som du har klatret i dagesvis. Nintendo. Yeah, that's good. Her har vi tydeligvis enda en avart av splitboardet. Jeg har ikke klart å analysere systemet enda, men det er noen gåfunksjonsgreier da. Jeg så den her til Konstanz og Magic Mountain. Her er skifra Moment. Får vi også et snitt merke fra Reno. Mange lurer sikkert på hvorfor det er ikke rundet tupper, men det er ikke noe godt svar på. Her har vi en nyhet for de toppfritiserte, som kanskje velger en støvel som ikke er så stiv på turen opp. Men da har et fransk firma laget noe som heter Alpkontroll, som er en skinne som du setter på støvelen, sånn som stiver av både foran og bak. Så at når du skal kjøre ned igjen, så får du en mye mer stiv støvel enn den du hadde når du gikk opp. Det er smart. Verdens første 3D-binding. Her ser du bakbindingen, den løser kun ut og ikke inn, sånn at det er bra for kneet. Der er navnet Knee Binding. Glidelås tror du kanskje at det er ganske kjedelig, men IKK har laget en ny glidelås som er ganske morsom. For hvis du må skikkelig tisse, så har IKK kommet med en ny løsning, nemlig panikk-glidelåsen. Og for de som er ute i regnet, eller i vannet, så vet du at det er vannetette glidelåser. Og denne her er til og med gasstett. Alle vet hvor kjedelig det er å slippe en fis i heldighetsen. Da gjør du sånn.